Hjertelig velkommen. Vi har med oss Norges største rockeband. Kaizers Orchestra tok 10 års pause og ventet tilbake i triumf. I kveld er de her sammen. Nå skal vi dykke inn i et aldeles ekstraordinært kapittel av norsk musikkhistorie. Kaizers Orchestra bygde en megasuksess og ble et fenomen før de i 2013 tok pause på ubestemt tid. Og så i fjor så ventet de tilbake med et solid og velforberedt brak. Det er veldig familiært, sånn at du føler du får noen sånne familie og brødre da, tilbake. Publikum med et ansvar som håper at vi er i stand til det. Veldig hyggelig å ha dere her. Da vi inviterte Kaizers, så sa dere ja, da, vi kan komme, og vi tar med oss noen av våre aller nærmeste venner, og det er en god del av dem. Hyggelig å ha dere her også! Det som dere har skapt sammen, bandet og fansen, det går det an å fortelle 1000 historier om. Og så i dag så har jeg valgt en historie, og det er historien om dere to. Fordi det var jo her alt sammen begynte. For veldig mange år siden så er det altså 2 gutter som vokser opp på Brynne i samme nabolag. Hvor mange meter er det mellom barndomshjemmene deres? 200. 200-300. Ja. Det er ganske tett. Så begynner dere da i samme klasse på barneskolen, og så oppstår det et vennskap. Men i gjengen... Du må ikke krangle en gang. Jo da, man har nok det. Men i gjengen på barneskolen, hvem var dere to? Gjengen, ja. Ja, men altså, i klassen... Det var med som var gjengen, skjønner du? Ja. Ja, men altså, i det fellesskapet som var på barneskolen, da, hvem var dere to? Barneskolen, da tenker jeg, vi var en liten klikk, det var meg og deg kanskje et par til, som var de som var the klikk på barneskolen. Og da tenker jeg, det var humoren og fotball som var de to tingene som bandt teamet. Ja. Det vil jeg si. Enig? Eller er du uenig? Ja, nei, det er jo liksom som barn, jeg husker jo ikke helt hva det var, men du graviterer jo mot noen bare på instinkt, og vi endte jo opp med å ofte dele noen ting, og ofte det at vi lo av de samme ting, at det kom opp ting vi syntes var morsomme da, at det liksom originalitet og spennende, liksom nye ting og måter å se ting på. Ja. Så det hadde vi noe. Ok, så det begynner en slags felles humor. Men hvis du skal beskrive han, liksom hvis vi går til planteverden som metafor, hva slags plante, hva slags blomst var denne herren her, Jan Ove? Ja. Det er ikke lov å si ugras, da. Nei, det er ikke bra. Nei, han var jo en sånn stilk som mange andre på mange måter, som du ikke... Men nå kan ikke jeg så mange blomster. Og ikke på latinsk i hvert fall. Nei. Men det som... Kanskje jeg var en hekk? Nå var det meg. La han snakke nå. Så, men det som det etter hvert ble, da, så hvis jeg skulle ha et litt sånn der bakspeileperspektiv på det, så er det jo en sånn... den blomsten som plutselig blomstrer da, er liksom noe annet enn det som den bar bud om. Og der var det liksom en... det var det mer enn folk, og noe annet enn det folk hadde på en måte forventninger om, som var veldig appellerende til meg da, som jeg ble veldig sånn, tiltrukken av og fascinert av. Ja. Fordi det var jo utgangspunktet en fotballgutt, ikke sant? Ja, det var det det var.
var en veldig god fotballspiller, så det, så det var ikke noe sånn... Altså, og jobbet veldig hardt, veldig konsentrert, gikk og trente når det ikke var trening. Så det var liksom kun der, og det var det folk så, han var en sånn prospect på det. Og så hadde han jo en annen side da, som han lekte litt mer på si. Det han kunne, når han var hjemme hos oss, mens jeg spiste middag, så satte han ned med pianoet vårt. Og liksom, hvem er det som spiller egentlig? For det her er jo ikke en sånn... Det kan ikke være en fotballspiller. Det er liksom, er det stereoanlegget, eller er det... For det høres jo litt sånn hardt, litt sånn... Litt harde stil, men... Ikke den følsomheten er helt på plass enda, men... Og utrolig mange toner, maksimalisme på alle nivåer, liksom... Veldig mye musikk i musikken. Nei, det er Jan Ove som sitter ned og spiller imens. Men hvordan var det? Du var da fotballgutt. Disse fotballkameratene dine, hva syns de om at du hang sammen med han og... Ja, det er en legendarisk... Det er vel sånn, litt sånn eldre ungdom, skulle jeg si, rundt 16 år eller sånt. Og jeg fikk... Spilte på disse talentlagene som var gode, og så fikk jeg lov å være innom A-laget og liksom spille, trene litt med deg av og til. Så der var det... Jeg husker det var noen som sa det. Ja vel, Janas, henger du med han der Torre Sal ennå? Det var jo han. Så jeg sa, ja, jeg er faktisk det. Og det tog en sånn stand på en måte, at ja, han henger med, og vi har noen kule ting på gang, liksom, som dere nok ikke synes er kult her inne. Men det var, jeg var veldig tydelig i to miljøer. Det var fotballmiljøet, og det var det andre miljøet som var mine, kallet det, virkelige venner, som jeg hadde valgt med. Fotballen var jo de du bare var med, fordi du var på samme alder, samme lag, år etter år. Og kjempekjekk gjeng, og kjempetrivelig, og masse lærdom der. Men jeg har liksom valgt... Jeg valgte det andre miljøet. Ja. Og det var et av mine største valg i livet, hvor det var virkelig sånn 50-50-situasjoner. Skal jeg bo på Bryne og satse på fotball? Og det er miljøet der, eller skal jeg rett og slett sette strek på det også, og gå... Og det tror mange, ja, satser på musikk. Nei, det var ikke det. Det var ikke det som var valget. Det var å bare velge egentlig livet med å reise ut og studere noe. Og jeg visste jo ikke hva jeg skulle studere heller, så det ble bare at jeg reiste til Frankrike for å liksom lære språk, og bare bevege deg litt. Gjør noe nytt. Få litt luft under vingene. Ja, noe forandring. Og du vet jo, hvis du sant, forandrer noe, så får du... Nytt utfall, og det kan man si trygt fikk her. Så etterpå det så havnet vi i lag i Bergen og studerte, og det var jo der vi både bodde sammen og studerte i en 4-5 år, og bygde opp bandet parallelt. Ja, ja, ja. Men dere drar på et tidspunkt da ut i verden, det vil si dere drar til Bergen sammen, og så blir det studier. Du driver og studerer til å bli musikklærer, og så holder dere på med bandet som det ikke går så bra med, egentlig. Ja. Skal vi ikke være ærlige om det? Vi ga det plade i 98 som ikke gikk så veldig bra. Ja. Men har du et veikryss da, hvor du står og tenker ja eller nei? Og må ta et valg om å liksom bli med eller ikke bli med? Ja, altså, jeg er jo relativt sånn rasjonell person og innså at dette er ikke et område jeg skal inn i. Mm. Så jeg sluttet på en måte. Jeg sa musikk, det får han holde på med. Ja. Så jeg ga meg egentlig der. Og så da? Men så kom han en dag, da, vi bodde jo i lag i Konsul Børsgatet på Møllenpris, og så kom han en dag med nylongitaren, så han hadde lagt en sang. Så det var ok, kult, liksom, for å høre. Og så spilte han den. Den heter Katastrofen, og det var en sånn, litt sånn vill umpa-sang, men litt sånn, høres ut som en sånn Walt Disney på syre-aktige greier. Og så liksom bare sånn, wow, liksom. Jeg tror jeg begynner igjen, for det, jeg vet ikke, aner ikke hva jeg kan gjøre på den sangen, eller hva jeg kan gjøre med det, men jeg vil bare være med i dette. Altså, jeg kan ikke tilføre noe til sangen, den er allerede ferdig. Jeg kan ikke spille noe på den en gang. Men jeg vil bare være med i dette universet som den sangen inviterer til. Ja. Count me in, kan jeg gjøre noe der? Kan jeg være med, liksom? Så da begynte jeg igjen, og da... det tror jeg han også synes var litt gøy, da. Altså, liksom, så ok, men la oss gjøre mer av det, da, hvis det er det som funker. Ja. Det var da Jan Ove klarte å få... 6 mann til å liksom, eller 5 mann utenom han selv, til å liksom bli med på å tro på at umpa-rock på norsk har en plass i norsk musikk og i verden for øvrigt. Ja. Men for du... Så...
Nå gjorde dere altså den fantastiske konsertrunden som var annonsert. Nå er en svær internasjonal turné på gang, men så skal dere også gjøre små ting. Litt sånn kameraktige ting. Fortell om det. Ja, men da har vi tenkt oss i de neste halvåret å spille sånne små, intime, gratis konserter. Det kan være hjemme hos deg, det kan være i hagen, det kan være på en bitteliten venue. Men med ganske kort advarsel. Vi skal spille en sånn akustisk sang til publikum her senere, ja. For å vise deg akkurat hvordan vi skal gjøre det. Så man må bjude litt på, ja. Og så får vi se om vi får noe igjen. Og så er det, ja. Geir Jan Ove, forferdelig hyggelig å få kikke inn i denne delen av Kaisers historien. Vi begynner med det viktigste her i kveld. Hva er dine høyest rangerte Kaisers øyeblikk? Åh, det er mange, for det er jo liksom ungdomstiden min på mange måter. Men det er mange gode øyeblikk med Kaiser. Så jeg husker at dere slo jo gjennom sånn i 2001, sånn skikkelig i 2002. Da gikk jeg på Kongsgård i Stavanger og var 16 år, og det var stort. Fikk du godt å sitte på konsert, eller hva hørte du på albumet? Mange konserter. Ja? Veldig mange konserter. Veldig gøy konserter, så virkelig. Du, hvordan er det når det finnes statsråder som har hatt deg som soundtrack til ungdomstida di? Føler du deg liksom... Nå skulle jeg hoppe inn og si at du føler deg litt eldre, ja. Føles jo ganske unge, Geir, om skjer, for vi driver jo med ungdommens sport her, og rett og slett rockestjerne og reiser rundt på turné. Det er jo det som ungdommen holder på med, men vi holder på enda. Men så kommer det up and coming folk som er mye yngre enn oss. Så det er litt rart. Du ler? Nei, ja, men jeg bare tenker at det er litt koselig at hun sier sånn, ja, jeg var jo tenåring da. Jeg var jo Kaisers. Det er litt nydelig. Du har oppdraget unger, Jan Ove. Hva tenker du at de har gått glipp av? Det at de har, altså, de har hatt denne skjermen tilgjengelig veldig, veldig stor del av tiden sin. Ja, nei, vi kan jo bare sammenligne det best med oss selv som vokste opp. Da var vi jo bare ute og spilte fotball og lekte og holdt på med det hele veien. Hvert eneste minutt så var... ledig. Og så nå er de da hver eneste minutt som er ledig på telefonen i stedet for. Så husker jeg, min datter, jeg husker ikke alder, hun var litt yngre da, og hun skulle sykle til skolen. Og vi sa, hun ville jo bli kjørt. Men så sa hun, nei, men du må sykle. Så, ja, men det var så kjedelig å sykle, for det var ingenting å gjøre på når du syklet. Og det var nok for at det var litt stress å holde på med telefonen da. Men ja. Det forteller jo litt. Men til og med voksne, det er jo et tema for oss også, at liksom, vi må prøve å liksom legge den litt vekk og så bare være litt sammen. Jeg mener, det må jo, hvis vi sliter litt med det, så tror jeg det er bra å hjelpe til de litt yngre. Ja. Nå skal dere to få lov å gå ut og gjøre dere klare, sammen med resten av bandet. Hvordan har du det sånn, når du vet at du skal gjøre en låt som hjerteknuser? Er det sånn? Hvordan? Er du nervøs når du gjør sånn? Eller om det kribler? Ja, hvordan er det inni der? Nei, jeg gleder meg alltid til å spille musikk live. Det er jo det kjekkeste man kan gjøre. Og jeg elsker å spille de sangene sammen med de vennerne framfor det publikummet. Så liksom, det er vinn-vinn-vinn-situasjon. Så er vi altså klare for et øyeblikk som vi har gledet oss til veldig, veldig lenge. Her er Kaisers Orkestra, og dere skal få hjerteknuser. Vi er mindre like en som er på dråper vann. I hvert fall hvis du tør å spørre han. Jeg pleier sitte på en plate som du får meg sang. Helt til jeg sovner i ditt fang. Før så jeg ingenting, og deg så forsvant. Men nå ser jeg alt det som du ser. På min finger med ringen din, på ringen står det blankt. At du er min hjerte knuser. Lurer på om du finnes der ute. Så
teller lite, og minnen er få. Fins ting jeg aldri kan ta meg ifra. Som drømmer sprang over plantasjen, jeg gjemte meg i stå. Du telte til 100, jeg vet at du så. Lurer på om du finnes der ute nå. Send meg mine tanker, kjenner du de da? Send meg et hint, så skal du få. Jeg vanner mine planter, jeg pleier deg så. Sekundene tikker, minuttene går. Og det går dager, og det går år. Og den som lever får se. Kanskje du ikke finnes lenger, kanskje det er håp. Kanskje du ikke tenker på meg heller. Men jeg venter på den dagen at vi er ute og går. Du bøyer deg ned, og jeg står på tå. Lurer på om du finnes der ute nå. Sender mine tanker, kjenner du de da? Send meg et hint, så skal du få. Vanne mine planter, jeg pleier deg så. Sekundene tikker, minuttene går. Og det går dager, og det går år. Og den som lever får se. Tusen takk for i kveld.